Det går et tog til Magnor. M-dagen feires etter tradisjonen på svenskenes allehelgensdag, og alt er forberedt til invasjonen. Margarin, vetemel og sukker, saftflasker, islendere og strikkegarn. Alt går unna til dagens kurs, og alle kjøper og alle selger. Deres barn eller naboens? Spør ikke svensken om det, for hver person slipper mer margarin gjennom toll. Dette er ingen grensehandel. Hele Sverige er representert. Og så har de minst halve Norge med i bilen hjem igjen.